Velkommen tilbake til Enova TV. Det nå lunsj på Enovakonferansen, men ikke her, for her fortsetter vi. Vi har nettopp vært vitne til et foredrag som Arne Hjeltnes sa, som virkelig en eye-opener, som de sier på Voss. Det et foredrag av Peter Hinssen som virkelig setter ting i perspektiv, og han har en ganske klar beskjed til energisektoren. Og det at den disruptive utviklingen, den har ennå ikke skjedd i energibransjen. Energibransjen må ikke sove i timen, vi må være på båten, som man sier, eller rekke båten først og fremst. Og det var et særs underholdende foredrag i tillegg. Vi skal forhåpentligvis snart få Peter Hinssen her, så vi kan stille mer spørsmål. Men Eilif, denne type foredrag som vi nå så, det sånn som man trenger innimellom. Ja, dette innertier. Dette bra. Og de andre foredragene vi hørte i dag også var veldig bra, men når Hinssen kommer på scenen med det skytset han stiller med, så blir det bra. Altså. Og han klarer jo da å kombinere det gode faglige innholdet med veldig bra formgivning. Altså måten å fortelle historier på uovertruffen. Og det at han ikke fra energisektoren, men han nettopp fra en annen bransje, og han kan stå på en krakk og titte inn i deres verden, og han ikke helt beroliget når det gjelder det han ser. Nei, han kommer jo egentlig med et lite varselskudd. Han sier vær på vakt for det som vi har sett innenfor andre områder. Og så trakk han fram flere eksempler på det. Det kommer også til å skje innenfor energibransjen. Så det egentlig bare å hive seg i kalosjene, som det ble sagt av en politiker for en del år tilbake. Og så det som kjennetegner en disruptiv teknologi eller teknologiutvikling, omveltning, jo nettopp at de som blir offer for det, de ser det ikke komme. Altså man har rett og slett ikke, eller før han brukte bildet til Mike Tyson, alle har en strategi helt til de får seg en på trynet. Og det litt sånn som disruptiv utvikling, eller teknologiutvikling foregår. Ja, det det. Og ofte så kommer denne innovasjonen på tvers av det som du mener den riktige retningen, og så kommer det inn noe helt uforvarende fra siden, i et miljø som du heller ikke hadde oppdaget. Og så kommer de med akkurat det tankesettet som du egentlig burde ha vært på vakt overfor og sett. Men hva grunnen til at, tror du, at vi ikke har sett den omveltningen i energibransjen som Peter Hinssen og flere spår? Den for tradisjonell? Den for... Altså, han trakk jo fram en del eksempler på slutten her. At vi liker nye ideer så lenge de ligner på de gamle. Ja. Henry Ford, mannen bak T-Forden, han sa jo da at alle vil ha nye biler, og nye biler skal vi lage så lenge de svart på dette T-Ford. Det var noe i retningen der. Så vi liker jo nye ting, men vi liker egentlig også å være innenfor det vante miljøet. Men altså, man kan diskutere når kommer den omveltningen. Skjer det som følge av teknologiske nyvinninger, teknologisk utvikling i seg selv, eller skjer det som et resultat av at man bare har ikke noe valg? Jeg vil tro at vi vet ikke når det skjer. Han trakk jo frem selv det bildet mellom en åker og en jungel, og det jungelen det skjer, eller jungeljungelen. Da har vi Peter Hinssen på plass. Takk skal du ha, Eilif, foreløpig. Welcome to the studio. Thank you. Thank you. And thank you for a very, eye-opener, Arne said. It's a lecture that really puts us in a position that we think, what are we doing right now? Yeah. And what do we have to do tomorrow? You said we live in the age of disruption. What does that really mean, the age of disruption? Well, I think I think it basically means that we're now in a situation where we see technology changing business models in ways that we could have never imagined. Technology used to be just for the technologists. Right. And now we see that technology is changing how we act as society. We see companies that have been around for tens or hundreds of years, all of a sudden seeing their model change. Yeah. Look at banks, for example. Look at insurance companies. Look at the transportation sector. Look at cars. And I think this is the first time we're seeing that. The impact of technology that is accelerating the pace of change to maybe a pace that many companies can't follow anymore. It reminds me of
an American movie. I don't know the right title is the Revenge or the Return of the Nerds. It's the technology nerds who really having a great time right now. Is that correct? Absolutely. As yourself. I mean, this is the. I wouldn't say it's a revenge of the nerds, but is the time where nerd used to be like a negative term. And I think now this is a situation where this is something that is quite valuable. It reminds me, it was a Facebook post a couple of weeks ago where I think some mother gave a Facebook post to her daughter who was going to go to Stanford. And her mother said, why don't you date these nerds because they could be a billionaire one of these days. And the interesting thing is Mark Zuckerberg picked up on that, and he replied and he said, that's completely wrong. You should tell your daughter she should become the nerd, then she could be a billionaire, which I think is the right thing. Right perspective. You said that you are not really comfortable, or you are a bit worried or scared when you look at the energy sector right now, because it seems that they really haven't understood what's coming. Can you just elaborate on that? Why do you think the energy sector doesn't really see what's coming? Well, I think on the one hand we see an enormous surge where technology is only really going to consume more and more power. And I think this is something that we have to prepare for. If you look at automation, if you look at what is happening with technology, the cloud, the way that we power things, we're going to consume more and more energy. So, of course, some of these business models are going to shift things. I talked, for example, about driverless cars. Right. I really believe that if you look at cars today, let's be honest, I mean, there are a lot of people in their car alone, you know, sitting in a traffic jam on a highway. Right. With the fact that we wouldn't want or need to own a car, but we use that as a service and we can combine it, I'm quite sure that we can optimize a little bit. But even that optimization is not going to be enough to tackle the enormous needs we're going to have in terms of power required by technology. On the other hand, I do think that it was also a call where some of the traditional companies might have to get a little bit more of an edge to really think disruptively. I think the industry sector or the energy sector is often thinking along what we've always been thinking for a long time. Right. And I think having the perspective to completely do that radical thinking could be a really interesting approach. But do you think, what will happen first, so to speak? Is it old companies, energy sector companies, who's just going to be replaced by people who think smarter, or is are we going to see totally different business models? I mean, the energy has to come from somewhere, we know that. Absolutely. But I think, look at the automotive sector. The automotive sector 10 years ago had no idea they would be impacted by technology in such a way. And it was, we are too big to fail, because people will always need wheels and a lot of metal. And now all of a sudden you see the GMs and the BMWs realizing that they never saw it coming. I think the energy sector now is still in a position where they're very comfortable, making very good margins, and I would say, do it now before it's too late. Think now about what disruption could mean, and then I think you have a very good way to maintain and sustain what you have as terms of position. The last question, this is called the Enovakonferansen, so it's obviously Enova who is in the center of attention at this conference, and Enova is said by the Prime Minister is the only or the most important tool that politicians have to create a meeting place between business and politics. What kind of role do you think partners like Enova in Norway and other countries has to say for, the development in a disruptive age when it comes to energy sector? I think, I really applaud what Enova does in terms of the role that it plays. And I think understanding the trends, the impact, the players. But I think one thing that your Prime Minister also alluded to, and I think she's absolutely right, is maybe it should also be the place where even more you focus on the entrepreneurial spirit, on the startups, and where you build an environment where it's actually very interesting and very lucrative to take the risk and do a startup. Because I don't think all the innovation will come from the established players. I think a lot of disruptive thinking will have to come from that startup community. And then you have to pay attention. Absolutely. Thank you very much, and thank you for a great lecture. Thank you.
Det var Peter Hinssen som holdt et fantastisk foredrag om disruptiv utvikling, teknologi. Velkommen. Øyvind, du er programsjef eller programdirektør i Enova. Og velkommen til Ståle. Du er sjef for Trønder Energi. Når dere hører Peter Hinssen, det han sier om at energisektoren ikke har våknet helt, eller i hvert fall ikke vært igjennom dette disruptive endringen som veldig mange andre bransjer har, teknologi i seg selv, media, biler og så videre er i ferd med. Hva er det første du tenker når du hører han? Så jeg tenker at den utviklingen vil komme til energisektoren nå, og så er det sånn at der er det mye, det er ikke sånn at det står helt gærlig til heller, men det er mye yet to come, for å si det sånn da, og det er klart at vi bygger på 100 års stolt historie her og ser oss mye i speilet når vi tenker fremover. Så det er kanskje slutt å se så mye i speilet og faktisk se litt mer fremover og åpne opp mer. Det slår meg når jeg ser, fordi det er fantastisk nasjonalbyggende, nesten nasjonalromantiske blikk når vi ser på energisektoren, ikke sant? Vi har vært der i 100 år, vi ser fossefall, vi ser stor natur. Det er litt sånn, som du sier, det er litt mye tilbakeskuende i denne profilbyggingen rundt energisektoren. Ja, men her kommer det endringer i dag, og vi har spennende ting på gang, og sammen med Trønder Energi, for vi liker jo å jobbe med denne sektoren, og det vi ser her er jo det at konsumeren kommer inn i dette her. Her har vi jo vært vant til å tenke at energi er liksom som vann- og avløpssystemet vårt, skulle jeg til å si. Det er noe der, og vi trenger den alle, og det er noen som har tatt seg av det. Men nå ser vi jo at dette her kommer jo inn som en del av konsumet. Man blir opptatt av teknologien. Sånn som Peter Hinssen egentlig sier, han snakker om at vi konsumerer nærmest innovasjon, ikke sant? Vi etterspør nye løsninger, og vi hiver oss på, og det har mye raskere turnover. Og det er klart at når du får når det er mer drevet fra konsumenten sin side, så blir det på sett og vis, det blir helt annerledes enn å sende de kilowattimene som har vært klin lik i 100 år. Ståle, det sies jo at dere i Trønder Energi er blant de flinkeste, kanskje den flinkeste i klassen når det gjelder innovasjon på denne energisektoren. Det kan du for så vidt bare ta til deg, du trenger ikke å kommentere det. Men hva tenker du når du hører Peter Hinssen? Jeg tror ikke vi er flinkest på innovasjon, men det vi jobber veldig mye med, det er kultur. For skal du få til denne endringen, så er det akkurat som du sier, vi er en bransje med en 100-årig historie, stolt tradisjon, og vi er nødt til å endre kulturen, for vi har i dag en driftskultur. Det er kanskje 30 år siden vi tok store utbygginger og var en utviklingsorganisasjon. Og vi er nødt til å komme tilbake igjen, hvor vi ikke lenger er bare en driftsorganisasjon, vi er også en utvikler, og det er et stort kulturskift egentlig i vår bransje. Og det er det vi jobber med. Men altså, før så var kraftbransjen enkel å holde rede på. Det var kraft. Og det handlet om strøm og nett. Nå er energiselskapene er også i ferd med å innta nye arenaer, gå inn i huset på en helt annen måte. Hvordan vil de neste årene se ut når det gjelder å åpne disse nye markedene som dere allerede har sett på? Det er jo det som er det spennende her, og det kommer nye aktører, det kommer nye forretningsmodeller, og utfordringen vår, det er jo det at vi ikke kan bygge på det vi gjør i dag. Altså det er kanskje Google, det er Microsoft, det er helt Apple, det er helt andre aktører, IKEA, altså det er andre aktører som kommer inn og ønsker å ta hjemmet. Og det er en ny situasjon for oss. Konkret, det er jo altså folk som kikker på dette og som følger energisektoren tett, de vet jo egentlig hva det betyr når du snakker om å ta hjemmet. Hvis du skal forklare det helt konkret, hvorfor er Google, Apple potensielle konkurrenter til Trønder Energi i fremtiden når du snakker om smarte hus og så videre? Fordi det er de som kontrollerer det som heter big data. Altså de som har tilgang til alle systemer som gjør at når de har summen av mange kunder, så kan de skalere på det og tjene penger på og samle masse data. Utfordringen for oss som energibransje er det at vi sitter bare på en begrenset kundeportefølje, mens de kan plutselig sitte på en worldwide kundeportefølje og kan utnytte det i en dimensjon som ikke vi per i dag kjenner konsekvensen av og kjenner helt nytteverdien av. Hvor løst sitter pengene i Enova når dere ser gode, la oss kalle det crazy ideas, som faktisk kan være med å bringe energisektoren fra det tradisjonelle til det fremtidige? For jeg har inntrykk av at når man skal liksom kvalitetssikre disse prosjektene, så er man jo litt opptatt av å se at det funker. Hvor flinke er dere til å være litt gærne og støtte de prosjektene? Vi ser at de sitter ganske løs hvis ambisjonene er store nok. Altså, vi er opptatt av det vi skal støtte. Altså, vi har jo, Nils Kristian snakket om det i dag, vi må både få opp volumet og farten på innovasjon. Og det er klart at da må vi tørre å tenke stort nok, og vi må tørre å ta nok risiko. Så det er egentlig det handler om,
Og har du nok innovasjonshøyde, som vi kaller det, altså den nok spennende tanker, og dette flytter oss langt nok, så sitter pengene løst, vil jeg si. Og så vil jeg vil berømme de karene her nå, for at det som har skjedd nå, og han sier at han snakker om Google og de her som sitter på big data. Nå har vi endelig i Norge liksom revet av plaster og bestemt oss for å digitalisere kraftsektoren i Norge. Ja. Og det er jo en investering på 10-15 milliarder som vi som forbrukere skal være med å betale. Men akkurat det, da gjør vi de fysiske grepene, og det tror vi er litt som å trekke ut proppen i et badekar som er stappfull av mulig innovasjon og forretningsutvikling. Så det skal bli utrolig spennende å følge det fremover. Og det er en av de tingene som vi virkelig skal satse på sammen med Ståle og andre innenfor e-verksbransjen i Norge. Bra, godt. Takk til Øyvind Leistad, programdirektør i Enova, og takk til også Ståle Gjersvold, som er administrerende direktør i Trønder Energi. Og nå må dere spise. Kos dere på møteplassen og i lunsjen. Vi er tilbake herfra om ca. 45 minutter, ca. 13:40, hvor vi da lader opp til en ny runde på Enovakonferansen.